Trenger du faglig påfyll i forhold til nettpedagogikk? Under koronaepidemien har mange norske lærere blitt kastet ut i det, og måtte lære seg uten opplæring eller teori hvordan man skal gå i gang med å undervise på nett. Nå har du muligheten til å ta et studie på Høgskolen i Østfold, der vi lærer deg opp i hvordan bli en nettpedagog. Her får du undervisning basert på den nyeste forskningen innenfor hva som det riktige når man flytter undervisningen over på nett. Høgskolen i Østfold har en av Norges største miljøer i forhold til nettpedagogikk, og vi vil veilede deg og støtte deg i prosessen. I dette kurset så lærer du praktisk teoretisk tilnærming til nettpedagogikk, og du får også bygge opp dine egne nettbaserte studier eller nettbaserte undervisningsopplegg som du kan ta med deg rett tilbake til din egen undervisning eller din egen virksomhet. Studiet starter opp 30. august. Vi starter opp for søkning fra 1. mai, og da det første mølla som gjelder på de 100 studieplassene vi har. Du kan gå inn på denne adressen for å få mer informasjon om studiet. Så håper jeg vi ses til høsten.